No. Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld og velkommen til Snusprat med smekken, og nå skal vi komme i julestemning med julesnusen til Gotlandsnus, som nå heter Jakobssons gløgg og kanel. Og dette er den samme snusen som i fjor het Gotlandskt julesnus, men det er nytt navn og design på boksen ettersom all sesongsnusen til Gotlandsnus nå går under Jakobssons navnet. Og vi begynner med å ta en kikk på boksen. Gløgg og kanel, Gotlandsnus, Jakobssons. Porsjon 20 gram, gotlandsnus.se. På lokket har vi den samme teksten, og vi har det samme bærbuskdesignet som på de andre sesongsnusa. Og når det er Jakobssons, da har vi kompasset rundt lokket og den nautiske stjerna inne i catchlidet, og på botten ta boksen. Porsjonen er på 1 gram, fuktigheten er på 45%, og nikotininnholdet er på 10 mg per gram. Jeg må nok si at jeg synes den gamle boksen absolutt passer bedre. Den nye er jo ganske anonym i forhold til den gamle, som var full on Yuletide. Dette er jo en sesongsnus som kun blir solgt noen måneder i året, og med en smak som helt tydelig hører til jula, så jeg håper at kunder vil finne fram til denne snusen. Det virker nesten skummelt å endre navnet og designet, men gløgg og kanel burde vel gi de fleste en idé om hva dette er. Lukta synes jeg helt klart er dominert av gløgg. Det er hovedsakelig det jeg kjenner, men putter jeg nasen ordentlig opp i boksen, så kjenner jeg også kanel og noe annet slags krydder. Og jeg synes det lukter litt gjær også, og det var jo litt uventet selvfølgelig, ikke noe ubehagelig, bare litt snodig. Hele lukta på denne her er ganske mild, selv om gløggen er på topp, og det er slett ikke slik at den har treffet deg med en gang du åpner boksen, med mindre du har den rett ved siden av nasen. Og ganske langt bak så synes jeg lukta på gløgg og kanel er mer syrlig enn den var på gotlandskt julesnus, mulig det er fordi denne gamle boksen jeg har vært i fryst et år, mens den i nye her er helt fersk, og den syrlige lukta, den synes jeg minner meg om høstsnusen, eple og skogsbær, men dette er den samme snusen som i fjor, og smaken, den er den samme. Så bare for å gjøre det helt klinkende klart da, så det jeg kjenner tar gjær og litt syrlig lukt, det er absolutt ikke ubehagelig, bare litt overraskende. Smaksbeskrivelsen på nettsida til Gotlandsnus, den er, har en tydelig smak av gløgg, kanel og julekrydder. Og her er kanel mest tydelig, mens gløggen er litt mildere, noe som jeg setter pris på. Smaken er egentlig akkurat passe heftig og veldig god. Så du merker absolutt at dette er en julesnus, det er ingen tvil om det, men den blir ikke slitsom eller pågående. Det er også spor av noen krydder her, altså som ikke er kanel, og jeg vet ikke helt hva julekrydder er for noe, men det er en fin liten spicy greie i tillegg til kanelsmaken. Og jeg sa vel det i Thunder julesnus-videoen at Jakobssons gløgg og kanel er mer gløggete, mer gløggorientert, men der har jeg endret litt mening. Det var jo stort sett basert på det jeg husket fra i fjor, men etter å ha brukt den nå, så synes jeg kanelen er på topp og gløggen litt bak. Nå så du vel litt på den forrige videoen før å få vete om Jakobssons da, men for å rette litt på meg selv, rett skal være rett, si. Ja, gløggen er absolutt til stede altså, men ikke så voldsom som en kanskje kan få inntrykk da, av lukta. Og jeg kan ikke si at jeg plukker opp noe mer smaker her enn det som er i smaksbeskrivelsen. Ikke noe tobakk tar betydning, og ikke noe salt. Og det er det som gjør smaken til Jakobssons litt spesiell også, for det dukker ikke opp noe like rart som du ikke hadde forventet. Du får det som står på boksen, og det er kjempefint. Og om det skulle dukke opp noe litt uventet i lukta da, så betyr ikke det nødvendigvis at det blir med på smaken. Og for min del så er denne her et bevis på det. Og jeg er fortsatt ikke noe fan av gløggdrekke, men den milde smaken som er i snusen, den setter jeg pris på, den har jeg vært i veldig glad i, den har vokset på meg altså. Og det var nok det som var hele problemet mitt med denne her i fjor da. Jeg kjente gløgglukta da jeg åpnet boksen, og da bare gikk jeg ut ifra at nei, dette er ikke en snus for meg. Men da ser den da, så feil går den å ta. Ah! I år så testet jeg jo julesnusen til Thunder før jeg testet Jakobssons, og i år var jo også første gangen jeg testet Thunder sin julesnus. Og etter jeg hadde testet Thunderen, så trodde jeg jo at jeg skulle like denne her best, igjen basert på det jeg husker fra i fjor da, om gotlandskt julesnus. Så det var jo bare skikkelig opptur at jeg likte begge to, og det å velge noe favoritt, det blir rett og slett droppen. Og dersom du er glad i gløgg da, så tipper jeg at denne her er helt perfekt at du har tenkt opp.
men det er en cache uansett, dersom du ikke vil ha noe som er så heftig som denne her. Og en ting som er verdt å nevne da, ja, og det gjaldt jo Thunder nå for så vidt det, er at hvis disse porsjonene blir veldig fuktige og begynner å renne, så kan jeg få en litt bitter smak på tunga. Og det mistenker jo jeg skyldes gløggen, men nå er det jo 45% fuktighet i Jakobsons, og det merkes altså, det tar lang tid før disse her begynner å renne, om de begynner å renne i det hele tatt. Nei, så det å velge noe favoritt, det blir jeg ikke gjøre han. Jeg synes begge to er veldig gode, men de er forskjellige, selv om de er like. Tror du skal prøve det selv, jeg. Tenker det, neste år, da kjøper jeg 5 av denne, og 5 av denne. Så er det greit. Og du trodde jeg skulle være skikkelig partisk i denne videoen her, du? Hæ, var det du trodde ikke, sant? Var det? Jeg er ikke det, jeg, ma. Jeg er ikke det. Men du, da sier jeg takk for meg. Takk for at du så på, og smekk igjen. Rapa i snusmokset da, det var ikke meningen god.